Ja, takk for invitasjon til å være med her på temauke om sjelesorg. Og jeg har sett fram til det, både med litt frykt og beven, men samtidig også forventning. Jeg opplever at det et veldig stort behov når det gjelder sjelesorg. Opplever at mennesker kommer og spør meg, vet du om noen jeg kan snakke med? Og hvis det kan være med å bidra litt til at vi kan bli mer trygge, få mer kunnskap, innsikt når det gjelder disse tingene her, så tror jeg det hadde vært veldig, veldig bra. Og så kanskje også noe av det vi skal komme inn på kan bli til litt hjelp for oss selv. Sånn det for meg når jeg jobber med dette her, så finner jeg stadig noe som godt og til hjelp for meg selv. For vi trenger alle å være i god sjelesorg. Vi skal be sammen. Kjære Jesus, takk for det at du har omsorg, og vi trenger din omsorg. Vi trenger den på alle områder i livet, både når det gjelder vårt liv med deg, og når det gjelder det å være menneske. Og nå ber vi om, Jesus, at disse dagene og disse timene som vi skal være sammen her, kan bli til hjelp for oss. Fremfor alt at det kan være med å føre oss nærmere deg, og at vi kunne få se inn i den hjelp og den nåde og frelse som du gir. Og at vi også kan få kunnskap og innsikt fra ditt ord, på så mange måter, sånn som vi trenger det. Amen. Ja, hva mener vi med sjelesorg? Dette ordet, det kommer fra et tysk ord, selsorge. Og det kan best oversettes med omsorg for sjelen. Sjelesorg, det kan jo i videste betydning beskrives som omsorg for alt som ligger mennesket på hjertet. Ikke bare det som dreier seg om menneskets sjel. Omsorgen, den gjelder hele mennesket. Ånd, kropp og sjel. Og utgangspunktet for samtalen, sjelesorgssamtalen, det den enkeltes opplevelse av sin egen aktuelle livssituasjon, uavhengig av personens tro eller livssyn. Og temaområdene, det jo alt det som livet møter oss med. Medmenneskelige forhold, forholdet til oss selv, skaperverket, forholdet til Gud. Kristen sjelesorg, det altså omsorg for hele mennesket. Det betyr ikke at det åndelige og det som har med livet for øvrig, liksom to vidt forskjellige ting. Dette jo noe som henger veldig sammen. Det å være menneske, både når det gjelder det åndelige, livet med Gud, og når det gjelder det som møter oss i livet, og det som vi møter og opplever i vårt eget liv og med oss selv. Men så det jo sånn at i sjelesorg så det jo særlig livet med Gud som i sentrum, og det Bibelen som læreboka fremfor noe annet. Vi kan snakke om generell sjelesorg, og det det som blant annet kan skje gjennom forkynnelse. Og all sann forkynnelse, det har dette i seg, at det kan være også sjelesorg. Sjelesørgerisk forkynnelse, det har vi vel opplevd, noen av hver. Det kan være godt å sitte under talerstolen og så oppleve at det noe som taler til meg og inn i min situasjon, og som løser noe for meg og blir til hjelp.
så har vi det som vi kan kalle for den spesielle sjelsorg. Og det en personlig samtale på tomannshånd. Gjerne i et lukket rom. Og det dette som vi kommer til å ta for oss spesielt nå disse timene her. Samtale. En samtale som betyr å gå sammen med et annet menneske. Bruke tid. Bruke nødvendig tid for å komme frem til et mål med et annet menneske. Det kan bety at det én samtale, men det kan også bety at det blir mange. Det kan gå over lang tid. Sånn det å være sjelesørger. Og det noe av dette som ligger i det som vi skal snakke sammen om her, og forsøke å gå litt dypere inn i. Guds arbeid med oss, det jo dette å få oss over fra oss selv og til han som Guds løsning for oss, nemlig til Jesus. Og det gjelder jo når det gjelder vår frelse, og det gjelder jo også når det gjelder vår helliggjørelse, når det gjelder det å bære frukt for Gud, når det gjelder det å leve som en kristen i denne verden, det å fullføre løpet, det å nå fram, men også dette her som skjer underveis, så lenge jeg her i denne verden, det livet jeg lever, om det skal bli et liv som betyr noe, som bærer frukt, at det ikke bare blir dette ene kornet som Jesus taler om, det blir bare meg selv og mitt, men at det kan bli frukt, sånn at det blir noe for flere mennesker. Vi satt i denne verden for å bety noe for andre. Og det er også det som sjelesorg kan være med på. Bety noe for andre mennesker. Taler Bibelen om sjelesorg? Ja, det gjør den jo absolutt. Og ikke minst så ser vi også hvordan Paulus for eksempel, han driver sjelesorg når han skriver til Timoteus, sånn som vi hørte til åpning her. Han skriver til en som blitt mismodig, en som ser mørkt på tingene, en som opplever at det motgang og vanskeligheter. Han skulle være en leder for menigheten. Han var en eldste, og så kom det så mye inn som gjorde at det slett ikke var enkelt for Timoteus. Og han var ung, han ble sett ned på, han ble foraktet, fordi at han var en sånn ung gypling som trodde han skulle komme og lede og ha et ansvar inn i en menighet. Og så får han altså et brev, og så kommer Paulus med ord til sjelesorg, omsorg for sjelen til Timoteus. Vi ser det også, Paulus skriver i Kolosserbrevet noe av det som han selv står oppi. Vi skal lese fra Kolosserbrevet 1 og fra vers 28. Og ham forkynner vi, i det vi formaner hvert menneske og lærer hvert menneske med all visdom for å framstille hvert menneske fullkomment i Kristus. For dette det jeg arbeider, i det jeg strider i hans makt som virker i meg med kraft. Paulus skriver her om noe som han står oppe i, noe han står i, et arbeid som han midt oppe i, og det dette her, å forkynne Kristus. Og det gjør vi, sier han, på den måten at vi formaner, altså vi holder på
og legger dette inn på mennesker. Vi forsøker å nå inn til dem. Vi forsøker å nå dem. Vi forsøker å finne en vei for dette budskapet inn til mennesker. Vi lærer, underviser. Vi har altså et arbeid med dette å gi Bibels kunnskap til mennesker. Og hjelpe dem til å leve i Jesus, for å framstille hvert menneske fullkomment i Kristus. Det er noe med dette, at Gud skal nå sitt mål med oss. Det er dette som vi står oppe i, sier Paulus. Vi har en tjeneste i dette, å være med på at Gud skal nå sitt mål med andre mennesker, med dem som vi har som arbeidsfelt. Med all visdom, sier han. Det betyr jo at det budskapet han forkynner, det er Guds visdom som er gitt oss gjennom og i Jesus. Men det betyr jo også at fremgangsmåten, måten vi gjør det på, det er også med visdom. Det handler om å nå inn med et budskap. Og så har det litt å si, hvordan gjør vi det? Hvordan går vi fram? I sjelesorgen så opplever vi gang på gang å møte mennesker med et lukka sinn. Det er en barriere, det er blokkert. Guds ord når ikke fram. Du kan gi dem de beste Guds ord som du vet om til trøst og hjelp, men det er lukka, det er stengt, det når ikke fram. Og så er det noe med denne visdommen. Hva skal jeg da gjøre? Hvordan skal jeg gå fram? Finnes det en mulighet til å nå inn, til å åpne et sinn som er lukka? Det er en del av dette her. Paulus, han sto også midt oppi dette. Han sier, for dette er det jeg arbeider. Det vil si, han brukte tid og krefter på dette her. Det var noe som gjorde at han ble sliten. Han ble trett, han ble oppgitt. Det kostet noe, det tok på dette her. Men det var et arbeide som var stort og viktig. Vi gjør alt, det er som om Paulus sier det. Vi gjør alt som er mulig for å nå dette målet, for å være med i dette som er Guds mål med oss mennesker. Og så sier han, for dette er det jeg arbeider i det jeg strider i hans makt som virker i meg med kraft. Altså, i dette her så opplever Paulus at jeg strekker ikke til. Strekker ikke til. Det jeg kan og er i stand til, det er alt for lite. Men når mine krefter og muligheter er utbrukt og ingenting nytter, så er det ikke sånn for Gud. Jeg strider i hans kraft, sier han. Gud er sterk, selv om vi er svake. Og Gud utretter langt, langt mer enn det vi er i stand til. Han går langt utover våre muligheter. Vi kan oppleve etter en samtale at vi ikke kom noen vei. Du har fått se inn i et menneskes nød og fortvilelse, men du har ikke kunnet hjelpe. Så går du derfra totalt nedslått, fortvila. Det nytter ikke. Hva skal vi da gjøre? Det at det er håpløst for oss,
Det betyr ikke at det er håpløst for Gud. Hva skal vi gjøre? Jo, vi skal ta alt dette med inn for Gud. Vi skal be, vi skal gå til han med vår fortvilelse og med de menneskene og deres nød, det som vi møter. Vi skal bære det fram for han. Og jeg har opplevd mer enn en gang at når jeg har sett at alt det jeg har prøvd, det har vært mislykka og forgjeves, så har Gud allikevel funnet en løsning og nådd fram. Han har gjort noe som ikke var mitt, men som var hans. Hans verk. Og det er en del av det å være sjelesørger, å få lære å regne med Gud, og tro mer enn det vi kan. Tro på han og det han kan. Leve i dette. Jeg kan ikke, men Gud kan. Når det gjelder sjelesorg, så tenker vi vel kanskje først og fremst på det å hjelpe mennesker som søker hjelp fordi de er kommet i anfektelse, syndenød, altså ting som har med deres gudsforhold å gjøre. Lovtrelldom, mange sånne ting. Dere som er, de av oss som har lest Steingrunn av Bo Gjerts, vi husker sikkert Johannes fra Børsebo, han som har kommet i så stor syndenød, og så klarer ikke denne presten å hjelpe han. Men så kommer da Katarina og gir han evangeliet på en sånn måte at det når inn og blir til hjelp for han, og han får fred. Og dette, jeg synes vi har veldig mye lære av det måten som Katarina gir sjelesorg til Johannes. Hvordan hun bruker Guds ord. Så får han hjelp gjennom det. Men det er ikke så ofte vi møter mennesker i dag som har det på den måten. For de har ikke kommet dit. De fleste vi møter i dag, de ønsker en samtale, og de tar kontakt fordi de har andre problemer. De sliter og har det vondt. Det er mennesker i livskrise. De har problemer med seg selv, fysisk og psykisk. De har problemer med relasjoner til andre mennesker. I hjemmet, familieforhold, på arbeidsplassen, blant venner. Men er det noe for en kristen sjelesørger? Bør vi ikke heller bare sende dem videre til psykologer og profesjonelle terapeuter? Det finnes tilfeller hvor det er det eneste riktige. Og vi trenger jo også å være i stand til å vurdere det. Forstå at dette kan ikke jeg hjelpe til med. Du må få hjelp et annet sted. Og det er også en viktig side av det å bry seg om andre mennesker. Å kunne forstå deres situasjon. Og hjelpe dem å komme videre til den hjelpen som de virkelig trenger. Men i mange tilfeller så kan god sjelesorg være den beste hjelp, nettopp fordi den har det grunnleggende omsorgen for livet med Gud i sentrum. Og i alt som handler om sjelesorg, samtale, så er det dette som skal være i sentrum. Dette her. Fordi alt henger sammen med vårt forhold til Gud. Det er ikke sånn at vi liksom kan løse livet uten Gud. Det går ikke det. Sjelesorg, det er ikke bare et spørsmål om å gjøre alt riktig etter boka. Vi kan vel kanskje tenke sånn.
At vi må ha utdannelse i sjelesorg og terapi. Det absolutt godt å ha det, og det kan være viktig og riktig. Men det som betyr aller mest, det faktisk det å ha omsorg og kjærlighet. Omsorg og kjærlighet. Har du opplevd det? Når du har hatt det vanskelig, at det et menneske som har satt seg ved siden av deg, og du har merket, det en som har omsorg. Det en som bryr seg om meg, som glad i meg. Hvor mye det betyr. For det det som skaper det vi kan kalle for berøring, som gjør at det noe som går fra hjerte til hjerte, noe som ikke tillært, påtatt, men ekte. Vi vet at psykologer og gravferdskonsulenter, de har lært hvordan de skal opptre og vise omsorg og empati. Men en sjelsørger som lever med Jesus, han bærer i seg noe mye, mye større. Og det Jesu kjærlighet. Så kan du gi et menneske en berøring av Jesu kjærlighet. Som et menneske som i nød skal få møte og merke Jesu kjærlighet. Og et sånt møte kan bety uendelig mye. Og det det som kan åpne for tillit og en videre samtale. Det så viktig, akkurat det. Det mange som kommer med råd og masse viktige ting å si, men så når det ikke fram. Det bare møter en stengt dør. Og der kan nettopp dette med omsorg, kjærlighet, være det som åpner, sånn at det går an å komme videre og samtale om ting. Det jo to ord som vi møter i forbindelse med sjelesorg, og i hele tatt det med omsorg for mennesker, og det jo dette med empati og sympati. Det to ord som ikke betyr akkurat det samme, og som faktisk veldig viktig å lære seg til å skille imellom. Empati, det blir ofte definert som evnen til medopplevelse. Empati, det handler om å være nær, uten å bli oppslukt av den andres følelser. Altså det å kunne være nær og likevel beholde en viss distanse, altså det å kunne bli med inn i et annet menneskes verden uten å miste den nødvendige distansen for å kunne være til hjelp. Empati utfordrer med andre ord på å kunne være til stede i andre menneskers liv, samtidig som man ikke mister taket i sitt eget. Fikk du med deg det? Det veldig viktig, og her tror jeg vi kanskje mange gjør erfaringer av at vi gjorde feil. Empati, det nemlig ikke det samme som sympati. For språklig så betyr sympati å føle det samme som. Altså, det vil si at vi føler det samme som det menneske vi snakker med. Vi opplever andres følelser slik at de blir våre egne. Ja, men det ikke sånn det skal være? Gråte med de gråtende og være glade med de som glade. Men så det at sympati, det skaper så stor grad av nærhet. Og man mister distansen til den andre,
Og så blir vi alt for mye følelsesstyrt. Vi blir følelsesstyrt, og så mister vi grepet på vårt eget liv, vår egen situasjon. Og så gjør vi feil på så mange vis i en samtale. Så det er viktig for oss å være bevisst på det. Det må være en viss avstand. Vi kan bruke det uttrykket, vi må lære oss å være profesjonelle på den måten, sånn at vi klarer å beholde en viss avstand og ro når vi skal snakke med andre mennesker. Så vi ikke blir dratt inn i andres liv på en sånn måte at vi mister helt kontrollen over oss selv og vår egen situasjon. Når det gjelder samtale, så kan jeg også trekke en parallell til noe som ikke egentlig har med, som ikke overhodet ikke har med sjelesorg å gjøre, men som like fullt kan overføres dit. Og det gjelder når man skal lære opp nye jegere, så er det tre ting som de får beskjed om å huske på når de kommer ut i skogen. Og det er 1. Gå sakte. 2. Stopp ofte. 3. Lytt. Gå sakte, stopp ofte og lytt. Og her gjelder den gamle sannheten at min måte å lytte til andre på, det er en refleks av hvordan jeg lytter til meg selv. Ja, hvordan lytter vi til oss selv? Har du kontakt med deg selv? Det er veldig viktig å eie den evnen å være der hvor du faktisk har kontakt med deg selv og ditt eget indre. En sjelesørger kan ikke være overfladisk og hard uten kontakt med sitt eget indre. Det å lære å lytte til seg selv, sitt eget indre, det er faktisk en del av dette, å lære å lytte til andre mennesker. Lytte innover. Høre etter. Legge merke til hva er det som blir sagt, og hva er det som ligger i det som blir sagt og under det som blir sagt. Lytte. Det er noe av det viktigste ved dette. Jeg har lyst til å dele et dikt med dere som er skrevet av en norsk poet som heter Arnold Eidslott. Han har skrevet mange fine dikt. Og han har et dikt som jeg synes det har talt veldig mye til meg. Gå sakte, menneske. Søk en høyere gjerning. Trykk den lidendes hånd. Gi ham din hånd, han som står rådløs ved veikryssene. Håndtrykk lønnes ikke med kongens mynt, min venn, for håndtrykk lønner seg selv. Det er fødsel at to hender møtes. Den høyere gjerning fødes. Gå sakte og let etter de rådløse hender. Hvert håndtrykk føder en stjerne. I møte med andre mennesker så står vi overfor to ting. Det er for det første den aktuelle situasjonen. Mennesker i krise med spørsmål og med rop om hjelp. Og da er det jo nettopp dette som er i fokus, hovedsaken, det handler om. Hvordan kan vi hjelpe? Men så er det en side til ved dette her. Vi skal prøve å finne en løsning inn i en krise, inn i en situasjon. Men så er det altså en side til, og det er dette her, å ha øye for å kunne se
hva det å komme til Jesus og leve med han kan føre til for dette mennesket. Det å se et menneske slik det kan være og bli i Kristus, i Jesus. Til rettferdiggjørelse, til helliggjørelse og til et liv med han. Det er jo dette vi ser når det gjelder Jesus i møte med mennesker. Hvordan han ser dem sånn som de er. Men samtidig så ser han dem også som de kan bli. Som de kan bli. Da Jesus stansa ved Peter og Andreas, ved Jakob og Johannes, ved Matteus, så var det dette: følg meg, så skal jeg gjøre dere til menneskefiskere. Ser du hvordan Jesus ser lengre? Han ser de der de er, men han ser de også der hvor han vil at de skal komme. Og sånn er det når vi står overfor mennesker, så skal vi få ha dette synet. Her er det et menneske som kan bli til noe i følge med Jesus. Bli til det som han vil gjøre dem til. Følg meg, så vil jeg gjøre dere til. Det skal vi få være med i som sjelesørgere. Og så er det viktig dette her, at det er vår oppgave, vårt mål, det er ikke alltid, kanskje veldig ofte, så er det ikke å forandre omstendigheter. Altså de ytre forhold. Men å være en medarbeider i Guds gjerning, det kan nok også føre til forandringer i livet, men det er ingen selvfølge. De fleste ønsker raske løsninger med forandringer av vonde og smertefulle omstendigheter. Men det er ikke der løsningen er i de fleste tilfellene. Løsningen, den er at det er noe inne i oss som må løses, som må leges. Det begynner her inne, ikke i omstendighetene. Det er så viktig at vi ser det når vi skal hjelpe mennesker, være sjelsørgere, være med i samtale med mennesker som har det vondt og vanskelig. De fleste tenker sånn: hvis jeg bare kunne slippe å ha det så vanskelig, hvis jeg bare kunne slippe disse menneskene som gjør livet så surt for meg, som gjør det så vanskelig for meg, hvis jeg bare kunne slippe sykdommen, hvis jeg bare kunne få det oppfylt, drømmene mine, ønskene mine, hvis jeg bare kunne nå de målene som jeg har satt meg i livet mitt, så skulle alt bli så bra. Men det er ikke sånn. Problemet, det finnes inni oss. Og så er det det som må løses. Vi kan si det sånn at i dag så finnes det egentlig to retninger når det gjelder hvordan man tilbyr, eller hvordan man møter mennesker og sier at de skal få hjelp. For mange så er det sånn at de tenker at det går utenfra og innover. Altså, hvis Gud ordner med alle problemene dine, så får du et godt liv. Altså, han ordner sånn at du får en god økonomi, og du blir frisk, og alt sånne ting ordner seg. Så får du et godt liv. Men så har vi den motsatte veien. Altså, det å få et godt liv, det begynner innenfra. Forandring innenfra, at det er det som vi går med inni oss som finner en løsning, og som blir en god løsning for oss. Det er en psykolog som har sagt noen kloke ord som jeg har merket meg. Sier det sånn:
Ingen vil egentlig forandre seg. De vil at det skal forandres. Det er akkurat sånn, det er så treffende sagt. Ingen vil egentlig forandre seg. Altså problemet er ikke jeg, men problemet er det. Men så sier hun nettopp det fordi at som psykolog så vet du det og har lært det. Problemet er du, og ikke det. Og ut fra det skal vi også arbeide som sjelsørgere, som de som samtaler med andre mennesker, som trenger noen å snakke med. Det kan altså være sånn at det som er problemet, det kan være av åndelig art. Det kan også være av sjelelig art, altså det som har med sykdom i sinnet, personlighetsforstyrrelser, ting som har blitt galt i livet vårt. Jeg leste en andakt her om dagen, hvor forfatteren fortalte om en liten gutt som ikke fikk sove. Og så klagde han til sin mor og sa, jeg får ikke sove. Og da svarte mora hans, fold hendene dine og si, i Jesu navn, så sovner du. Og så gjorde han det, og så sovna han. Det var jo en vakker historie, ikke sant? Og det er jo sånn vi alle drømmer om at det skal være. Og jeg tror mange kristne drømmer om at det er sånn det skal være. Problemene løser seg bare vi sier i Jesu navn, eller hvis vi holder en andakt og hvis vi ber sammen, og så tar vi det på den måten der. Vi tar en stille stund sammen, og så ordner alt seg. Men virkeligheten, den er ikke sånn. Den er en annen. Fordi Gud gjør det ikke på den måten. Han gjør ikke det. Gud har en annen vei. Eller vi kan i hvert fall si det sånn, Gud gjør ikke alltid det. Det kan jo skje også på den måten. Jeg sier ikke det at det overhovedet ikke skjer. Det blir feil. Det kan skje også sånn. Men også mange, mange tilfeller så gjør det ikke det. Det ble ikke annerledes. Vi sovna ikke. Vi ble liggende våkne. Det ble ikke bedre. Det forsvant ikke problemene. Selv om vi hadde både andakt og bønn. Og det er dette som er min erfaring i forhold til det å møte mennesker i nød. At det går ikke alltid på den enkleste måten, men at Gud er med i en prosess og i et arbeid hvor det handler om å finne inn til årsaker og sammenhenger i livet, og hvor det handler om å bruke tid og bruke Guds ord og bruke kunnskap og innsikt, både når det gjelder Guds ord og når det gjelder menneske og menneskesinnet. Ingen ønsker å ha det vondt. Men alle våre følelser er viktige, også de smertefulle. Det er ikke noe mål å raskest mulig bli kvitt de vonde følelsene. For det er sånn at vår dypeste nød, det er Guds rikeste anledning. Hvor mange har ikke opplevd det? At det var når jeg kom i nød, at Gud nådde inn til meg. At jeg begynte å høre, at jeg begynte å bli åpen for den løsningen som Gud har, og som er rik
og stor, og som er nok for oss. Men vi vil gjerne ha det på vår egen måte, ikke sant? Og vi vil gjerne ha raske og enkle løsninger. Men Gud vil nå inn til oss. Han vil noe mer. Og så bruker han tid, og så bruker han nød, og så bruker han kriser i livet. Han bruker så mange ting for å nå inn til oss. Det står i Hosea 2,15 et vers som jeg synes er veldig fint. Der står det at han gjør Akors dal til en håpets dør. Akors dal, det var ulykkens dal. Altså det at Israelsfolket kom inn i ulykken, inn i nøden, inn i mørket, inn i fortvilelsen, det gjorde Gud til en håpets dør, altså en dør som førte inn til det håpet som et liv med Gud gir. Akors dal til en håpets dør. Jeg har en setning i det kompendiet som jeg bruker på skolen. Se til deg selv og andre. Eller vi kan også si, ha omsorg for deg selv og andre. Og det er jo noe av det som kan være mottoet for dette som har med sjelsorg å gjøre. Og det er noe som går parallelt, som skjer samtidig. Gud arbeider med oss for at vi skal kunne være hans medarbeidere. Så handler det for oss om dette, å gå sammen med han som er vår sjels hyrde og tilsynsmann, Jesus. At vi lever med han, det er omsorg for oss selv. Og omsorg for andre, det er noe vi kan få være med på, også fordi vi skal få gå sammen med han. Gå sammen med han. Rosenius, han sier det sånn. Han var jo absolutt en erfaren sjelesørger. Og han sier, en sjelesørger har et åndelig forsøksfelt i sitt eget hjerte. Og med det så mener han, den som skal hjelpe andre mennesker, han må selv gjennomleve de åndelige kriser han senere skal hjelpe andre i. Det fikk Rosenius erfare. Han opplevde så mange sånne kriser hvor han måtte få øye på og se inn i det som er Guds løsning gitt oss i evangeliet i Jesus. Og så kom det situasjoner hvor han møter mennesker som er i samme nød, og så vet han hvordan han skal hjelpe dem. Han har noe å gi, fordi han har selv fått motta det. Og det er den veien det går. Vi blir ikke noen sånne eksperter som kan stå ovenfra, og så lærer vi nedad til andre mennesker. Men vi blir sånne som er der nede, og som møter mennesker fordi vi selv er der, og lever der, og lever av den hjelp som også andre trenger. Det er Guds skole som er så viktig, som vi skal få leve i. Så er det ikke vi som velger om vi skal hjelpe andre mennesker eller ikke, dypest sett. Det er ikke vi som velger å bli sjelesørgere eller samtalepartnere, noen som andre kan gå til. Men det er Gud som velger, og det er han som tar oss i sin skole. Det er han som
utruster, former, danner. Følg meg, så skal jeg gjøre dere til, sa han. Og så er det han som fører oss. Men så er det sånn at vi skal få ha forskjellige tjenester. Vi skal ha forskjellige oppgaver. Gud vil utruste, Gud vil sende, Gud vil forme og danne. Ja, det var det jeg hadde lyst til å dele med dere nå i kveld, som en slags innledning. I morgen så kommer jeg til å gå litt mer inn på en del ting som har med det å forstå mennesket ut fra et bibelsk menneskesyn. Det er jo det som er så fantastisk, at vi har en bibel som gir oss Guds ord og lærer oss hvordan mennesket er ut fra sånn som vi er skapt av Gud. Og det skal vi fortsette med i morgen. Så har jeg lyst til å anbefale en bok som går litt på det som jeg har tatt fram nå i kveld. Den er skrevet av en som heter Joni Eriksson Tada. En dame som i ung alder, hun var 19 år gammel, så stupte hun og stanga i bånd på sjøen og brakk nakken. Ble sittende i rullestol. Det er veldig lenge siden. Jeg tror faktisk jeg leste om det da jeg selv var 20-årsalderen. Så det vil si at det kanskje er 40 år siden. Hun forteller her om hvordan hun har bedt om å bli frisk, helbreda, komme ut av rullestolen. Og hun forteller om alle de som har kommet for å helbrede henne, og som har sagt at de har fått det fra Gud, altså, at de skal helbrede henne. Hun ble jo en veldig kjent person, og du kan jo bare tenke deg hvor flott det ville være hvis jeg var den som helbreda Joni. Ikke sant? Voldsomt. Og hun har ikke kommet ut av rullestolen. Og for henne så har jo det vært årsak til veldig mye nød, fortvilelse og smerte på så mange vis. Men nå skal du høre hva hun skriver her. Jeg hadde lyst til å ta fram det. Men de av oss som ikke opplever et under og blir fysisk helbredet her på jorden, kan vi holde ut? Kan vi holde fast i håpet? Og ikke bare holde ut, kan vi lære det vi skal lære under vårt fangenskap? Det er slik det føles når jeg er ved å bli vanvittig av smerte. Om jeg ber om å bli helbredet for min kroniske smerte, ja, om jeg gjør. Om jeg regner med det, hvis det er Guds vilje, så ja. Gjør hva du vil, Herre, ber jeg. Hvis det gir deg ære og fremmer evangeliet, så er jeg helt med på den. Men så skriver hun det her, for jeg vet jeg har noe å lære. Jeg skal rekke evangeliet til en verden som lider, og jeg skal lære min lidende frelser å kjenne på et stadig dypere nivå. Og dette sa meg noe når jeg leste det. Jeg skal rekke evangeliet til en verden som lider. Derfor må jeg lide. Ser du det? Derfor. Og det å få se at det finnes altså en mening, en god mening i dette å måtte lide og møte ting i livet som er tungt, smertefullt.
Nemlig dette, som jeg sa også, gjaldt Rosenius. Vær i Guds skole for dette. Og så skriver du en ting til som jeg har lyst til å ta med. De dager hvor jeg bønnfalt Gud om å komme, om å få lov til å gå igjen, ligger langt tilbake. Jo, jeg sitter stadig i min rullestol, men jeg er lykkelig, og på det plan er jeg blitt helbredet. Supert, skriver hun. Altså, jeg har blitt helbredet på det plan, at jeg fortsatt er lam, jeg er fortsatt, har jeg denne nøden, men jeg har blitt lykkelig. Og der er det noe veldig viktig som denne boka formidler. Jeg har tre stykker der nede som dere kan få kjøpt. Det er helt unikt, for nå har disse bøkene her gått ut av forlaget. Jeg fikk tak i de siste de hadde på forlaget nede i Danmark. Så nå har dere sjansen til å få kjøpt den. Virkelig verdt å lese. Dette her var lesestoffet mitt i fjor sommer, hele sommeren. Jeg har lest den om igjen, og den er full av rikdommer, åndelige skatter, for den som kjenner litt av den siden av livet som har med sorg, fortvilelse, lidelse, skuffelse, mange, mange sånne ting å gjøre. Ja, det var litt om den også.